Nå så jeg på vei til Pinkfish Studio, der vi skal spille inn Pinkfish, og jeg kjenner jeg gleder meg veldig mye til det. Og så har jeg fått noen spørsmål her som jeg skal svare på da. Hva er ditt forhold til fisk? Jeg elsker all rød fisk. Jeg er ikke noe glad i hvit fisk i det hele tatt. Hvor ofte spiser du fisk? Jeg er ikke så flink til å spise fisk, fordi jeg fryser ned den fisken jeg kjøper som regel, og jeg er veldig sånn vel, som vil ha et fort og greit måltid. Og da er jeg sånn, jeg gidder ikke tape fisken av fryseren. Hvor ofte lager du hjemmelaget mat? Jeg lager veldig sjeldent hjemmelaget mat. Enten så kjøper jeg noen ferdige greier, eller så kjøper jeg ute. Altså, det er jo ikke så bra. Likte du fisk som barn? Jeg var veldig glad i fisk som barn, og spiste, husker jeg, hver onsdag hos bestemoren min fiskeboller. Og jeg er veldig glad i fiskeboller enda. Ja, det er jo egentlig hvit fisk, men det er jo ikke sånn filet, liksom. Det er jo ikke sånn ordentlig fisk. Hva skal til for at du skal spise mer fisk? Veldig godt spørsmål. Jeg tror det ligger hos meg, og ikke hos fisken, egentlig. At jeg liksom må være flinkere til å tilberede og forbedre, og ikke fryse ned all fisken jeg kjøper, men heller kanskje kjøpe fersk fisk. Jeg har ikke så veldig høye forventninger til meg selv, fordi jeg er ikke så veldig flink på å lage mat. Men vi får se hvordan det går. Kanskje det blir lettere når man får en oppskrift i hånda. Så håper jeg at vi får mye hjelp underveis. Jeg lager ikke så mye mat hjemme. Jeg gjorde det mye før, men nå det siste halvåret så har det blitt kjempeslapp. Strategien min skal være å prøve å utelukke alt som skjer rundt meg, og at jeg skal fokusere kun på det jeg skal lage. Så får vi håpe at det går bra. Jeg tror Nordavinden vinner, fordi han er jo kokk. Eller nesten hvertfall. Men så vet jeg at han har en vond finger, så jeg håper at det trykker han litt ned, men vi får se. Velkommen til Pinkfish Challenge. Har dere det bra? Ja. Veldig bra. Ja. Programmet hvor vi skal finne ut hvem av dere tre som er best til å lage en pinkfish-rett. Dere får lov til å velge mellom tre forskjellige retter, men dere må trekke hvilken rett dere skal lage. Denne retten får dere 15 minutter på å lage, og dere får ett hjelpemiddel, og det er å bruke Geir i kun 20 sekunder, når som helst i løpet av de 15 minuttene dere lager denne retten her. Og for å gjøre det her litt ekstra morsomt og ekstra motiverende for dere, så har vi fått lov til å gi dere en premie til den som vinner, da. Det er en splitter ny MacBook Air, som vi har fått lov til å gi til dere, for den som lager den beste retten. Geir her kommer til å kåre vinneren. Sammen med deg da? Litt. Sammen med meg da, litt grann. Og dette har vi gjort for at det skal bli ekstra motiverende for dere. Så, hvem tror du vinner i dag, Anneli? For å være helt ærlig, Fredrik. Åja, så du skal bare la han vinne den, eller? Selvfølgelig ikke, jeg skal jo gjøre mitt beste. Vil du ikke ha premien? Jo. Ah, ja, jeg har faktisk vært veldig usikker, men hadde jo spennende. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal vinne. Du skal vinne? Ja. Ok. Den i midten, da kan du snu den. Og der står... Spansk burger, ok. Ja, du er jo portugiser. Ja. Så i dag blir det rivalens mat. Yes. Åh, superfood of the deep. Oi. Ok, ok. Hawaii poke... Et eller annet. Ja, Hawaii Pokey. Ja. Hawaii Pokey? Ja. Er det gris eller noe? Rått eller røkt, hvertfall. Nå så sitter jeg og leser over hva jeg skal gjøre, sånn at jeg er litt forberedt, hvertfall. Tror du klarer å vinne den MacBooken, eller? Tror du det? Tror du det? Jeg håper virkelig du vinner. Tusen takk. For jeg vet du trenger den. Men synes du det er litt kult at vi fikk lov til å ha med en premie? Ja, det er jo dritrått. Ble du ekstra motivert? Ja, gitt om, da. Ikke sant? Nå skal du vinne. Nå skal jeg vinne. Jeg tenkte før det her, så tenkte jeg at Nelly er ikke motivert. Nei, men det som motiverer meg, det som motiverte meg mest da, det var det at jeg tenkte at jeg kan få lov å spise det her når jeg er ferdig. Ah. Og jeg er veldig, veldig glad i laks. I hvert fall rå laks, det synes jeg er så godt. Ja. Så... Hva er viktig når man skal inn på kjøkkenet her, Geir? Nei, jeg må jo ha på seg samme uniformen som du har da. Er du spent på utfallet i dag? Ja, jeg er spent på utfallet. Jeg gleder meg til å se at de greier å lage god mat. Mm. Så er det jo sånn at vi har jo disse oppskriftskortene på restaurantene, så alle kan, hvis du spiser noe her, så kan du ta med deg der hjem, så kan du lage akkurat det samme hjemme. Nelly! Pappa! Varmer opp. Shamama! Har du bra? Ja, kan jeg få høre mer av sangen din? Neste får du høre i mai når jeg gir ut singer. Hva heter singer? Åja, når begynte du å skrive? I går. Sånn som Phoebe fra Friends? Ja, Smelly Cat. Nelly kunne ha spilt henne veldig bra, tror jeg. Jeg tar det som et du hadde ikke trengt å gjøre noe, liksom. Er du klar? Er du spent? Hva tror du kommer til å skje? Det jeg tror kommer til å skje er at jeg kommer til å ta alt på gefeelingen, liksom. På gefeelingen? Ja. Mm-hmm. For jeg kan ikke smake til mat i det hele tatt, så da kommer du veldig spennende, da. Har du gjort alt klart her, eller? Nei, jeg har ikke gjort noen ting klart. Nelly, er du klar? Fordi du får 15 minutter fra nå.
tikk-takk, tikk-takk, tikk-takk. Burde jeg egentlig begynne å koke de grønnsakene nå med en gang, kanskje? Jeg har ikke peiling på hvordan grønnsaker ser ut. Kjempebra! Se på Nelly, hun vet ikke hvordan grønnsakene ser ut engang. Så som en vårløk, har ikke peiling på hvordan den ser ut. Skal vi sette opp navnelapp på alle grønnsakene, eller? Sånn at det blir lett for deg. Du må ha risen klar først. Så den er klar. Risen, Nelly. Men hva er vårløk? Jeg vet ikke hva vårløk er. Vet ikke hva vårløk er? Nei, er det den der? Kanskje? Nei, der står det vårløk! Yes! Nelly, det er ikke noe chicken nuggets nå. Da må du gjøre ting selv. Du står her og er heldig å få lov til å observere i to runder før du gjør det. Ikke hermet til Fredrik, det er veldig sant. I skiver. Er det litt sånn det da? Oi! Oi! Nelly! Mashallah! Det har gått, la oss se, to minutter. Skal man hakke opp det her? Nei, det tror jeg ikke. Er du enig på hvordan hun har startet nå? Det er riktig, riktig til nå? Bra. Nelly er så glad i å spise nuggets, vet du. Så det må du legge fra da, det er snart. Ok da, cheeseburger, fornøyd. Nelly går over her allerede. Men du har ikke begynt å koke enda da. Men gjør det nå? Det vet jeg ikke, ass. Gjør det nå? Jeg vet ikke, ass. Nei, jeg... Du må skru opp varmen. Oh, ja. Det er ikke ofte du koker ting. Nei, det er ikke så ofte en koketing, det. Kutte fisken. Terne i. Det er ikke bare bare, Nelly. Nei. Hva var det du sa neste steg her nå? Kutte fisk. Kutte fisk. Mm. Og så... Og så... Skal vi se da, hvordan står neste? Jeg tar en ting av denne. Har du lyst på den mekken, eller? Ja, men jeg vil jo at maten min først og fremst skal bli god, så jeg går med verdighet. Sesamolje. To dråper. To spiseskjer, den tar vi litt på feelingen. Det har gått 5 minutter, og du har 10 minutter igjen. Hun holder seg ganske effektiv i forhold til nordavinden da. Så hun brukte 10 minutter på å kutte grønnsaker. Det er ikke rart fingeren har så skjert. Det er chili. Chili? Ja, da får jeg ta dette på, jeg vet hvor det er. Jeg så det ikke, jeg er helt blind. Jeg lurer på hvordan chili ser ut. Takk. Nelly, vannet ditt koker skikkelig. Nelly, Nelly, Nelly. Det er ikke noe. Nelly. Blir du stresset? Nei. Man kan stresse Nelly ut. Hun er zen med seg selv. Hun er flink, ass. Si det når maten min er ferdig, ja. Har du alt under kontroll, Nelly? Nei. Men det går bra. Pass på fingrene dine. Ja. Finsnittet. En åttendedel, herregud. Ja. Det er cirka 7 minutter igjen. Nelly, tenker du? Hva er det du tenker på nå, Nelly? Hvordan jeg skal kutte den rødløken. Hva sa du, Nelly? Du vet ikke. Du bare kutter den. Du går for den. Ja. Er du sikker? Hva synes du om dine konkurrenter? Veldig flinke, alt for flinke. Hvordan tror du det kommer til å gå etterpå? Stress. Stress? Ja. Ja. Men se på Nelly, hun er veldig rolig. Veldig. Hun er pro. Hva gjør du nå? Leter etter, kan jeg bruke dette? Fikk et triks av Fredrik. Du fikk et triks av Fredrik? Hva var det? At jeg skal tørke grønnsakene etterpå. Tørke grønnsakene. Ja. Men chili-majones, skal jeg blande det med den da? Eller hva som er... Skal du bruke dine 20 sekunder? Du kan ikke spørre bare masse spørsmål til sjefen her. Ok, unnskyld. Skal du bruke dine 20 sekunder nå? Sriracha er digg. Den er åpen nå, Nelly. Nelly, den er åpen. Var ikke det litt for lite av, Nelly? Du kan ikke ta opp litt mer, Nelly. Nelly. Skal jeg smakeprøve, da? Ja. Da har det gått 10 minutter, du har 5 minutter igjen, og du kan fortsatt bruke hjelpemidlet ditt. Har du vært og spist mat hos Nelly før, eller Bea? Nei. Jeg skal hatt en større... Du har vært på McDonald's med henne? Ja. Ja, det var det jeg trodde. Det var akkurat det jeg trodde. Er de al dente nå, eller? Nelly, skal du kanskje begynne å lage mat hjemme oftere nå, eller? Etter det her? Ja, men kanskje ikke under så strikte omgivelser. Du kan bruke hjelpemidlet ditt nå, eller så kan du ikke spørre. Nei, men vi klarer det selv. Akkurat nå er Nelly en vanilla fish. Ikke pink da, men vanilla fish. Går det bra eller vanilla fish? 80 gram? What? Du vet jo hva 80 gram er i ris, du. Det der så ut som... Ja. Og litt mer. Ok, det så faktisk ut om 78 gram, men greit. Nelly, ja. Nå må du slappe deg, Nelly. Ja. Det har gått 11 minutter og 40 sekunder. Og du har fortsatt hjelpemidler. Oi, hun har teknikk. Hva er det du gjør med brokkolin? Står det i anvisningen, eller? Så dette er et sånt spesialtriks dere har. Kokkene har, ja. Du har 2 minutter igjen.
Hun holder seg innenfor tida si, da. I forhold til deg, som en kopp. Så det prestasjonen her, da. Wow. Prøve å få det til å se bra ut. Ja. Er du klar? Ferdig? 13 minutter og 50 sekunder. Hørte du, Nora Vind? Hvordan tror du dette kommer til å gå med deg? Jeg vet ikke. Overraskende bra. Jeg bare tenkte på å holde roen inne, så synes jeg det gikk veldig bra. Men jeg har bedre forventninger nå enn det jeg hadde før jeg startet, i hvert fall. Nei, vi får se hvordan det kan hende til å smake helt for jævlig, at jeg har hatt i for mye chili eller for mye lime eller sånt. Ok, folkens. Da har vi kommet til den avgjørende timen. Er dere klare? Jeg er klar. Ja? Hvem tror du vinner? Vet du, det er veldig vanskelig å svare på. Jeg har ingen anelse, faktisk. Ingen anelse? Har ingen anelse. Det er tre digge retter. Tre digge retter. Hvem håper du vinner? Jeg vet ikke, jeg håper selvfølgelig jeg vinner, men jeg kan være så egoist å si det, men... ja. Hva tror du? Hvem vinner? Skal være helt ærlig, jeg tror faktisk Nelly vinner. Du tror Nelly vinner? Jeg tror okay. Det. Greit. Ja. Nelly, hva tror du? Jeg tror Fredrik vinner. Fredrik? Ja, fordi at det er veldig sånn typisk, veldig god rett. Ja, ja det jo, var jo veldig gode retter alle sammen. Hvis vi tar Nelly sin, så var den kanskje manglet litt smak, litt lite spicy. Du sa jo selv at du var litt usikker på smakgreiene. Tipset er å smake på maten og lage det, og så smak på en broccoli, smak på en fisk, og så blir det bra. Men veldig flott kokt broccoli, så den var super. Burgeren, den så jo veldig juicy og god ut og var perfekt stekt. Det var veldig salt selve burgeren, for der helte du litt mye oppi. Dressingen og sånn ble veldig god, selv om det var mye paprika. Så en veldig god burger. Salaten også var jo, smakte godt, fisken var perfekt stekt. Akkurat passelig med krydder på og en god dressing. Jeg synes den var litt liten da, i forhold til den som er på bildet for eksempel, og litt lite dressing når du skal ete. Hele, men veldig god. Og så ga han deg kritikk for at du skjærer for store løk. Ja, sånne rødløkringer. Så jeg er allergisk mot at de er så tjukke, for det blir så sterk smak på det, ja, synes jeg. Men da har du hørt det fra en profesjonell kokk, ikke sant? Akkurat, ja. Bruker å ta på mandolin, men... ja. Men vinneren er da... Bea. Nei, kønner du? Nei! Brygge Bea vant! Gratulerer! Gratulerer. Bra jobba, Geir. Da har vi en premie til vinneren, som jeg vil gi til henne. Som den beste. Hei! Er ikke det sjukt? Vær så god. Den er til deg. Kos deg masse med den. Nei, du kan åpne selv og se at det er ekte. Hei! Du har fått... Du fikk et Elik Oslo-magasin. Og et bilde av Arman. Yeah! Er ikke det fint? Trodde du virkelig vi gikk an å kjøpe MacBook til dere? Nei, men det var det. Da har vi kåret en vinner. Bea har fått en fantastisk pris. Innrammet bildet av meg. Hvem skulle ha trodd at du skulle få det? Det var alt for i dag. Hvis du har lyst til å finne rettene som vi har laget i dag, så er de på www.pinkfish.no. Sjekk det ut, bror.